Christian Sinding er død, 86 år gammel. Bildene er tatt i januar i år, da han fylte 85 år. Om Christian Sinding sier minister Dr. Lunde: Med Christian Sinding er en av Norges største sønner gått bort. Han var personifikasjonen av de åndelige krefter i vårt folk, de krefter hvorfra nasjonen i disse skjebnetimer må hente styrke til nyreising. Men Sinding var noe mer. Han var en brobygger mellom de germanske folk, og brakte oss gjennom sin kunst nærmere det germanske kulturfellesskap, som også flere av våre andre store kunstnere, med Ibsen og Bjørnson i spissen, har forutsagt og drømt om. Det ble holdt en minnefest for Christian Sinding i universitetets aula. Minister Dr. Lunde holdt minnetalen, og Filharmonisk orkester spilte. Bisettelsen foregikk i krematoriet. Rundt båren sto oppstilt en æresvakt av unge norske komponister. David Monrad Johansen holdt en minnetale. Det var et vell av blomster på båren. Kisten var dekket med det norske flagg. Av kranser la man merke til en fra Adolf Hitler, fra Dr. Goebbels, fra Nasjonal Samlings fører, nedlagt ved minister Dr. Lunde. Dessuten var det kranser fra forskjellige norske og utenlandske musikkinstitusjoner. Kunstforeningens saler er fylt med over 100 av Jakob Sømmes beste malerier og en nesten like lang rekke av akvareller og tegninger. Bildene gir utsnitt av livet i alle mulige former, og rekken av portretter er også fyldig. Blant de interesserte publikum ser vi minister Dr. Lunde, fru Sømme og en rekke autoriteter fra staten og kulturlivet. Det ble utstilt mellom 550 og 600 dyr ved revutstillingen i Trondheim. 2/3 av utstillingsdyrene var sølvrev, mens resten var blårev og platina. Det var dyr fra Møre i vest til grensen i øst, og fra Mo i Rana i nord til Gudbrandsdalen i syd. For første gang i Norge ble opalrev godkjent og stambokført. Det var også ganske livlig omsetning av livdyr. Omsetningen gjaldt særlig sølvrev og en del blårev, mens det foreløpig vises mer tilbakeholdenhet med hensyn til platina. Prisene var gode. Norges Pelsdyralslag har i høst laget en storstilet reklamekampanje i utlandet. Her ser vi de norske revene på Leipzigermessen og Königsbergmessen. De hevdet seg med glans i konkurransen med andre land.
Arbeidet med å knytte Bærumsbanen sammen med Røabanen går sin gang, og lenge varer det ikke for Bærumsboerne for Bærumsbanen for seg selv. Den svinger ved Øraker ut av lokalnettet og inn gjennom et nytt og forholdsvis uoppdaget boligstrøk i Ullernåsen og ned til tunnelen via Sørbyhaugen og Røalinjen. Den får derved også meget kortere kjøretid. Syvende Hirdregiments flysveit har hatt sin første prøvemobilisering. Her ser vi noen av de vordende seilflyvere i full sving på Linderudsletta ved Oslo. Planmessig og med sikker disiplin utfører hver mann sitt arbeide, og alt går efter programmet uten noe uhell. Her starter ingeniør Alf Berggren i en Granov Baby. Årets julemesse har vært holdt i Oslo. Den samler stor interesse og mange kjøpelystne. Bevnader i smakfulle farver, åklær, votter, slips og raggsokker, og dessuten alt til julebordet fantes blant de vakre sakene. NS kvinneorganisasjons sosialavdeling er gått i gang med et mødreskole i Oslo. Her blir holdt kurser hvor unge kvinner i sin fritid kan lære spedbarnpleie og derved dyktiggjøre seg til sin senere oppgave som mor. Målet skal være en positiv befolkningspolitikk på et sunt og moralsk grunnlag. Småindustrien blomstrer rundt om i våre bygder og byer, og mange er de som har et utmerket levebrød av den. Tingen av serpentin er kommet riktig i skuddet. De selges rundt omkring i landet, og de er dessuten spørsmål efter dem utenlands, så det lille beskjedne verkstedet har stadig måttet utvide, og man venter til slutt den rene masseproduksjon.